Er det mye baller da? Jo takk. Prøver å ikke være skuffa, men det er bare at jeg ser hva jeg blir sliten av fort. Og dette blir du sliten av? Jeg blir sliten bare av å se på det. Nå skal jeg være litt smart. Orientere meg litt før jeg åpner brevet. Ok, baller overalt. Oi, såpass jeg. Og så minner det meg om IKEA. Ballrommet. Mm. Det synes jeg litt slitsomt. Og i tillegg sier jeg at dette her blir masete, for jeg tipper at jeg skal ha de kulene oppi, og det har jeg ikke minste formening om hvordan jeg skal få til. Putt flest baller opp i røret. Ballene må være i røret når tida er ute. Du kan ikke flytte røret. Du har mellom 15 sekunder og 15 minutter på det. Tiden starter nå. Ok, så det er... Tiden min er et sted mellom 15 sekunder og 15 minutter. Ja. Men det vet jeg selvfølgelig ikke hva det er. Nei. Så jeg må bare gjette på det, da. Ja. Ja. Finnes det en løvblåser her, da? I boden gjør du vel det? Skal kanskje jeg bare stikker og sjekker det? Ja. Tid! Der er tiden ute. Skal vi se. Skal vi droppe av løvblåseren, da? Det som er genialt med dette, er at det er mindre slitsomt enn jeg forespeilet meg da jeg kom inn i rommet. Ja. Det er litt terapi, egentlig. Nesten meditasjon. Lag en bunn med hull i og bare dytt opp. Det er jævlig irriterende med den der, at jeg ikke vet hvor lang tid jeg har, altså. Det må jeg bare si. Det som... Er tiden ute? 15 minutter, sa du? Jeg har ikke sagt noen ting, jeg. Det står 15 sekunder til 15 minutter. Hva står det i brevet? Og at det kan være hva som helst. Ja. Ja, ja. Men ja. Hvordan ser det ut da? Er det mye? Ja, det er ikke dårlig, det der. Og da er vi i gang. Ja. Men sier du til meg når tiden er ute? Ja, det har jeg sagt. Hæ? Ja, det har jeg sagt. Tiden er ute? Tiden er ute, ja. Jeg sa det, men du hørte det ikke. Du var i boden. Skal faen meg ta med alt det. Ja, det var god løsning. Hva var det du skulle ta med meg, Erik? Nei, det jeg skulle ta med deg, det er jo at jeg forstod jo sånn at vi på en måte skulle velge selv mellom 15 sekunder og 15 minutter. Mm, yeah. Mm. At vår indre klokke skulle på en måte ikke gå over 15 minutter, da. Ikke sant. Så jeg hadde jo lagd den anretningen der og var klar for å bare... Ja. Ja, ja, ja. Men hvorfor skulle du ha en løvblåse? For det er jo det du søker etter før du kom inn med den pappen. Jeg startet med det. Ja. Og så fant jeg at det driter. Ja, og det tror jeg var veldig lurt uansett. Ja, ja. Terapi, egentlig.